Kommer an på hvilken sang du synger. Nei! Hallo sammen, og velkommen til Barteguttene sin første video! Hallo! I dag så spiller vi Survival Games! Oh, hoi! Yeah, Survival Games 7! Selvfølgelig, har jeg best! Åh, oh. Dessverre så har jeg ikke skin. Nei, jeg har fått... Livs av å ta... Oh, ja, der du spawnet! Er du ikke? Åh, oh, ja, nice! Kom, løp her! Hvor er du da? Jeg på et lunsjpenn. Det GG. Hva ble det da? Jeg gikk der du skulle følge etter meg, ja. Åh, oh, fuck. Ja, samme. Men ja, velkommen til kanalen vår. Den kommer til å bli mest av minigames. Men det kan at det blir andre ting etter hvert. Så kommer det bare til å, nesten bare til å bli Minecraft. Kanskje noe annet også, jeg vet ikke. Ja. Åh, pussy. Pussy. Drepte du den? Hæ? Drepte du den? Nei, omvendt. En som holdt på å drepe meg. Åh, da er han pussy. Løp, faen. Og da er han pussy når du løper som faen. Ja. Synes det er greit. Er ikke det helt vanlig at man gjør det, ja? Nei. Jeg trodde jeg, Simon. Ja, du tror mye rart, da. Hæ? Det er Mongo, ass. Hacker! Vi lagde den kanalen fordi at vi spiller ganske mye sammen. Ja. Tenkte vi kanskje at vi burde lage den sammen. Ja. Yay! Vi er smarte. Jo, har du egentlig våpen? Nei, har du? Ja, jeg har sensor i den. Nice. Ja, ah, også. Men... Nei. Jo, fikk det akkurat nå. Ja, det er det. Er du helt sikker nå? Ja, 110. Det går teknisk sett ikke an. Ja, men jeg er ikke teknisk, jeg er norsk. Oi, det var litt kul ut. Hvordan kan det være? Åh, oh, diamond! Åh, oh, diamond! Ja, men jeg har to stykker nå. Hva? Det skal være noe ditt på den snær. Åh, en lamp på en sandis. Det er jævlig dårlig ammo, da. Kake. Så er Steve skin. Yay! Det er et eller annet med Steve, eller server. Server-tingen til skin-tingen. Hvor mange server har de, ass? 29? Det har jeg server til hver blokk. Tror du vel? Ja. Du, jeg har sticks. Det er jeg også, to stykker. To stykker? Ja. Hacker da. Hæ? Da er du akkurat det samme som meg. Hacker, item stealer. Hvordan kan det være item stealer når, begge har, når du har fortsatt inventaren din? Pølser? Det er godt. Nei! Jeg kan ikke hoppe på disse jævla gulletadskrene. Jeg bare tar med golding ut, så kanskje jeg får langt gulløpet. Ja, lykke til da, Bob. Bob? Det heter Simon, jeg. Åh, en diamond! Jeg har også en. Åh, en iron. Jeg har også en iron. Hæ, seriøst? Ja. Møtes på nå. Jeg er på vei. Det er bare det at... Jeg vet ikke om jeg kommer litt i livet. Det er bare det at jeg bryr meg ikke. PvP-skillsen min er kanskje litt lave. Jeg ser på minus. Ekte 5-pointer. Åh, shit, da er det noe her oppe, tror jeg. Jeg venter til det kommer, jeg skal bare stå et crouch i bakke 3. Åh, nå lukker det brent her. Mamma lager du mat nå? Det lukter faktisk verre enn når du lager mat. Åh, herregud. Det er sikkert Lasse. Åh, ja, han slapp en fjert inn i deres, da. Lasse er broren min, by the way. Er du i midten? Nei. Jeg er litt langt unna. Nå kommer jeg ut nå. Nei, nå kommer broren min, da. Er broren din på? Nei, men han kommer opp.
Nå tramper jeg. Ok. La oss ikke plystre av, jeg lager video! Ok, nå er jeg i midten. Ok, det er jeg. Ja, jeg ser det. Gjør du? Hvor? Ja. Å, helvete. Jævla damesvane. Ja, greit. Der. Skal jeg lage Iron Sword? Iron Sword til deg? Ja. Nå har den. Jeg kaster ut her. Jeg fisker sammen av deg. Bare rolig. Pass på at det kommer noen bak oss, så dæver vi. Der! Jeg tror jeg kommer til å dæve med damen, så er det, for jeg suger i PP. PP-skillsen min har gått ned på minus 20. Wow! Ikke øye, hvis jeg feiler nå, da ler jeg. Gorgeous. Å, vent da, jeg skal et sted der nesten ingen går. Kanskje ikke synge episoden, da blir det koldt på et da. Kødda, jeg er ikke så god. Kommer an på hvilken sang du synger. Nei! Nei! Det er så stort. Nei, da spekterte vi resten av runden. De første kommer da etter meg, sånn. Åh! Det er det verste, det hater jeg. Det er derfor jeg hater de først. Åh, oh my god. Jeg hater deg. Ta den! Wow, ta nå! Ja! Pass deg! Pass deg, pass deg, pass deg! Løp! Pass deg! Han har full Diamond Iron Armor! Diamond Iron Armor? Det visste jeg ikke han. Kom igjen! Ja, takk for at dere så på, og jeg håper at dere kommer, vi håper at dere kommer til å fortsette å se på kanalen vår. Ja, det håper jeg. Mm. Ha det bra. Ha det!